Ja, en del pøl i bakgrunnen og Kenneth Bjørklund. I år som i 2019 så var dere først. Ja, vi gjorde det bra i år også, synes vi. Så det gøy, det var en passetøff seilas. Ja, det lurer vi litt på. Hvordan har det vært over? Det jo mange mennesker som har brutt. For oss så var det egentlig ikke så ille. Vi har en bra båt for sånt vær og har hatt bra mannskap ombord. Så da går det bra. Vi tenkte aldri på å bryte. I 2019 så vant dere overall. Hva er følelsene? Klarer dere det samme i år? Nei, det tør jeg ikke si. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg vet at det båter med gode seilere som kommer med lave lysstall. Så jeg tror faktisk at... jeg tror ikke vi vinner overall i år. Men sammenlignet med 2019, hvordan var 2022? Jeg vil si veldig mye det samme. I og med at det var ganske stabil vind veldig lenge, som avsluttes med litt tøffere vind, og spesielt de som seiler med begrenset mannskap, må være sliten når man kommer ned mot Smøgen og Sørbergsgrunn, og så skal se da at nå skal vi krysse i hardere vær, over 40 mil mer. Det tror jeg ikke er tøft. Altså, de som kommer i shorthandet, de har lært til dem. I 2019 så gikk dere i mål med kryssfokk og tre rev, tror jeg. Hadde dere samme seif? Vi gikk i mål med akkurat samme konfirmasjon som i år. Ja, det var godt revet. Dere var godt revet ned. Ja, vi hadde rev to nå. Dere rev to, ja. Vi hadde tredje inn rev tre, i tilfelle vi skulle få bruk for det, men... Og det var ikke så langt unna, faktisk. Nei. Men vi brukte ikke rev 3, vi brukte rev 2 og kryssfokk. Vi seilte mesteparten med rev 1 og vekslet litt mellom Genoa og kryssfokk. Og så på slutten så ble det såpass mye vind at vi satt rev 2. Det blir spennende for dere å vente da, og se når konkurrentene kommer. Spennende og spennende. Jo, ok, det er spennende. Det er spennende, det er artig, men jeg vet det kommer raske båter med gode folk ombord, så vi får se. Vi ønsker dere lykke til. Tusen takk.